Here you are, face to face in this trashy bar. Another glass and I am going places. Makes me laugh about the irony of everything. Det er to kameraer midt med inngangen her, så jeg får vlogge videre med kameraet. Men nå må i hvert fall Bonicky i beach. I don't really mind all the smokers in the bathroom. I don't care at all, baby, you got my attention. So you were saying, oh no, I don't see the logic of things. It's quite a lonely world that we're living in. Oh baby, you are something special, I'm sure. Everything makes total sense when you're next to me. What a day, peeps! It's night time. Vi er hjemme igjen fra klubben. Det var veldig gøy. Men denne kvelden fikk litt sånn annerledes avslutning, egentlig. Fordi jeg har liksom filmet, dere har fått sett vloggen helt frem til nå, der vi har vært på beachklubben, var på Nikki Beach, vi traff noen kjekke gutter. Jeg ble ikke akkurat forelsket, men jeg synes det var, eller han heter, jeg vil ikke si hva han heter, men han var i hvert fall veldig, veldig fin, og har liksom aldri vært borti en gutt som liksom behandlet jenter så bra. Nei, det var liksom too good to be true, liksom. Ja, det er en liten storytime her. Vi er stakk på byen. De tog oss med til en klubb, de kjente DJ'en. Det fikk dere se litt tidligere her. Det var veldig hyggelig faktisk, men jeg vet ikke, de bor da i Abu Dhabi, som er type 1 time herifra med bil. Og de er da herfra, selv om de ikke ser sånn ut, eller min står i hvert fall ikke sånn ut. Og så fattet liksom ikke mer hva deres plan var. Så viste det seg jo da at de skulle være med til hotellet vårt, og det var liksom sånn, ok, hvorfor skal dere det, typ? Fordi at greien her i Dubai er at vi har blitt kjent med sykt mange mennesker. Vi har fått oss mange venner. Det har liksom, vi har blitt kjent med folk fra England, fra, hva var det, Beirut? Libanon, altså til området her. Ja, området her, franskmenn. Vi har blitt kjent med kjempe mange folk. Og det synes vi er dødsgøy. Det er liksom, jeg vet ikke, det er alltid åpne for å liksom være sosial med andre mennesker og bli kjent da. Yeah. Venner rundt i verden er jo det beste, for man elsker å reise. Amen, søster. Men så merker man jo med de fleste at de er jo på jakt etter litt mer enn hva vi kanskje er. Og det merkte vi jo da med disse guttene fra i kveld, at liksom de skulle være med til hotellet her i og med at det var 1 times kjøretur. Og liksom, jeg vet ikke, han ene skulle liksom da boka et til hotellrom, som vi da tenkte at selvfølgelig skulle være til de. Fordi jeg har ikke planer om å ligge med noen. Jeg er liksom ikke den som går og har one night stands. Jeg synes det er nei. I don't like it. Jeg må bli veldig trygg på en person før jeg liksom klarer å ligge med dem. Jeg er sånn. Og min var liksom... Da klikker ikke jeg. Vi klikker ikke. Altså vi hater... Du vet når du liksom hater noen og bare... Prøver så hardt og liksom... Så mange ganger du bare... Ok, du må prøve, du må prøve. Og det her liksom gjentok seg gjennom hele dagen der. Men det gikk ikke. Det var sånn... Irriterende bror som du bare ikke ser på som bror engang. Men fiende liksom. Og vi bare klikket ikke. Unntatt den ene gangen på klubben. For da danset vi begge to. Jeg elsker å danse. Og da var det litt sexy. For alle andre ville typ ha han siden han var ganske kjekk. Men vet du hva? Det ble så jævlig... Han kjøpte faktisk Cola Zero til meg. Han kjøpte Cola Zero til meg. Fordi jeg sa det. Jeg visste ikke at han husket det eller fikk det med seg. Så han gikk faktisk på butikken og kjøpte det. Men alt skjerte seg når han kalte meg sløtt. Så morsom historie, hvordan skjedde det? Jo, vi hadde sånn intern humor. For greier, vi kom jo tilbake til hotellet da. Ja, vi var jo alle hyggelige. Og så bare, var det en setning? Hva var det han sa igjen? Men greier med han er at han er jævlig dårlig engelsk. Altså, ikke han som jeg har lagt ut på story og sånt. Han var jo kjempeflink. Men hans kusine, eller hans, hva heter det kusine? Fetter. Fetteren hans. Han var jo dritdårlig. Det var jo da han Neva liksom skulle hooka med. Men det skjedde jo ikke. Altså, det var så sykt. Og så var det bare sånn, måtene skjedde. Typ kaller meg en sløtt, for det var så faen, det var kødd, eller hva faen det var, jeg bare, ok, kalte meg, da kan du gå. Og da klikket jo han, fordi at han trodde at jeg var seriøs.
Men jeg var jo litt seriøs egentlig, men jeg skjønte jo at han kanskje tullet litt med det, Ronald. Men så bare klikket han, og du vet, sånn drittunge som bare, nå skal jeg gidde ikke å snakke med deg mer og ignorere deg. Han la seg i sofaen og bare gikk på telefonen. Jeg bare, er du 2 år i hodet, eller hva er du liksom? Altså, han bare koblet seg helt, sånn som meg. Men så etter hvert så bare merker man liksom at han andre skal ut og gå ned og boke et annet hotellrom. Fordi at obviously, jeg vil ikke ha de her, du vil ikke Neva heller. Og liksom, jeg tenkte at de to skulle sove der, altså kassøren. Men nei da. Da var jo hans plan at jeg skulle bli med han andre på andre hotellrommet, og bare, bitch no. Nei, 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 absolutt ikke. Og da merket man jo at han ble veldig grinete. Han freaket helt ut liksom, han ble helt stille. Du så at han ble helt rød, og så ble dritende, så var han sur, og vi bare, går det bra liksom? Skikkelig hyggelig sammen, bare, hva var det liksom? Nei, jeg skal gå til Abu Dhabi. Men mannen, du har jo bokt et hotellrom, hva var planen din liksom? Og han bare, nå er du Abu Dhabi! Ok, hvis du vil, jeg kjøper flybillett til deg der. Gå liksom, jeg er galt på deg. Jeg bare, wow. Så han ville altså for sikkert ligge med meg, og det fikk han ikke. Og da ble han som de fleste andre gutter, når de ikke får seg et ligg, ble veldig grinete. Men jeg er ikke sånn, jeg ga på en måte aldri heller inntrykk for at jeg vil feste med deg, og så gå hjem og ligge meg med deg, liksom. Jeg er ikke den jenta. Og de var legit, de var desperate liksom. De var jævlig desperate. Og det var sånn, han var så kjekk. Og ikke nok med at de var desperate, hans fetter som liksom ikke hadde snakket med eller prøvd tidligere så hardt, skulle plutselig si at, han ville, visste bare ikke hvordan han skulle gjøre det, men han ville ikke miste meg. Han plutselig ble så forelsket, for at hvis jeg hadde klikket, så hadde jeg sagt til Isabel, du Isabel, please, liksom, since I'm a slut, obviously, kan du være så snill, gi meg rommet, sånn at jeg kan være med han, så kan du gå din vei. Tror de det funket? Nei. Nei, ass. Nei, ass. Nei, ass, bro. Og han flagget skiten ut av oss bare. Ja, ass, bro. Hun sette melding om det. Så blokkeret han på innsiden av han. Så med andre ord, det ble ingenting på de den kvelden. Og ikke i fremtiden heller. Og ikke i fremtiden heller. For altså, man kunne tatt en ny Dubai-tur. Ja. Neste gang, om du hadde holdt samtalen, hatt maska, ventet, vet du, noen ting har vært sånn som en skjønnhet, sånn som her. Nå. Eller det her. Yes, bro. Så hadde dere fått noe neste gang, kanskje. Kanskje, nei. Nei, men liksom, jeg er ikke sånn. Altså, jeg vet ikke. Jeg synes det er veldig gøy å bli kjent med nye mennesker. Jeg synes det er dødsgøy, jeg synes Neva også. Og vi blir liksom kjent med folk, for at, ok, han her, min fyr, og han så sykt bra. Jeg vet at veldig mange dere også sa det, at, åh, han så bra ut med han. Og jeg hadde det dødsgøy med han på Nikki Beach, liksom på beachklubben i starten, som dere så tidligere i vloggen. Det var dødsgøy. Han var så kjekk, han var sykt gentleman, han var morsom. Jeg bare, wow, hvem er han her? Og så bare plutselig, liksom, når kvelden kommer, du merker liksom at, nei, han skal bare ha meg til sengs. Det som er så sykt... Well, bitch, bye. Det som er så sykt er at jeg er virkelig åpen for kjærlighet, og hvertfall i utlandet, det er romantisk. Du kan plutselig bli noe større. Altså, første gang jeg var på date her, så kjente vi jo at, shit, det kunne være bra, men så endret det seg. Og det her endret seg hele tiden, men man er alltid åpen for det. Men det som er greia er at man vil jo egentlig ikke, det er ikke det som er hensikten med vår jentetur da. Det er jo bare å bli kjent med mennesker og egentlig være venner, og så egentlig se den. Men det her var jo bare etter en gang igjen, å prøve igjen og igjen. Ja, vi bare, hva er det her? Gidder ikke mer. Og vi, altså, jeg ble legit dritlei meg, fordi at han var så bra. Men liksom, som alle andre gutter, så ble jeg selvfølgelig veldig grinete, og 3 år når han ikke fikk seg et ligg. Første dagen han traff meg, liksom. Og hadde han liksom bare oppført seg litt smartere, så hadde jeg kanskje kunnet møtte han neste gang jeg kom til Dubai. Eller liksom... Han ble jo her ofte til og med. Ja, eller jeg kunne liksom snakke med han videre. Ikke sant, han var sykt digg, og han var sykt hyggelig. Men, skal du begynne å bli grinete, bitch, når du ikke får ditt ligg? Første dagen du treffer meg. Altså, fuck boys, get out of my way. Oh, say girl. Bye! Det var i hvert fall en evig lang liten rant her før vi skal legge oss. Tenkte bare å være litt sånn, ha en liten girl talk med dere, og fortelle dere liksom, what happened? For denne vloggen har vært veldig mye musikk bare, og veldig mye bare sånn klipp av hva som har skjedd, men vi har liksom ikke snakket så mye. Så, jeg tenkte bare at vi måtte gjøre det. Gi dere en liten avslutning på kvelden her, en liten update på hva som faktisk skjedde. Ja. Men det som må sies også da, med å faktisk kunne snakke om det her, altså det er lettest historier. For vi har kødda masse ved det her, liksom med navn og bare masse jokes og bare, ey, gå tilbake til han fyren din da. Altså bare, er det mindre enn bilen deg her om han, eller? Altså masse kødd. Det her liksom er sånn irriterende historier.
men det er lett hvis det er mindre for livet, altså. Det er jo mindre, altså. Jeg er sykt glad for at jeg fikk oppleve det her, fordi at ja. Man har virkelig bare opplevd så sykt mye på den turen så langt. Mye. Wow, liksom. Hadde dere visst alle de dirty informasjonene? Neida. Dirty details, not in that way, but the ja. Secrets, you know. Yeah. Men jeg føler faktisk at jeg deler veldig mye med dere for at nå har vi begge to. Ja. For jeg pleier ikke egentlig å dele sånn her, men jeg tenkte liksom, nå er på ferie, whatever. Dette er liksom ikke folk fra Norge som jeg snakker om. Så da ble det bare sånn, det var en liten ferieflørt som vart i en dag, og så gikk det til helvete. Ja. Så jenter, vær forsiktig med gutter. Ja. Ikke vær godtroende. La dem vente. Og ikke la de ligge med de første dagen. Kostbar! Ja! Husker dere hennes 3-date rule? Ikke ligg på første, ikke ligg på andre, men på tredje, maybe. Hva skjedde med henne fyren? Ja. Og forresten, hun han var på date med. Nei, han, hun var på date med. Hva skjedde det? Ok, nei, men med han så faktisk, jeg vet ikke, vi var på to dater og var sykt bra den første. Da skjønte jeg at jeg nesten ble forelsket, men den andre så bare... Og så sykt akkurat på klubben, han bare var ikke like crazy som meg, altså vi var liksom det ene som danset, ja, det var bare så jævlig weird. Og så bare kjente jeg at, å nei, det her går ikke, jeg kysset han ikke andre gangen, eller jeg bare, sorry, I will give you a kiss, but I have lipstick, you see? Jeg kunne bare tatt det av, men jeg bare stakk ut av bilen. Ikke så rart, han bare ikke skrev igjen, og jeg gadde ikke å skrive ellers, så... Sorry, not sorry. Ja, hvis ikke dere vet hva vi snakker om, så ser du den forrige vloggen. Jeg tror det er forrige, eller to vlogger. Det var min Cinderella-story. Ja. Tinderella. Første vloggen fra Dubai. Altså, jeg så for meg i hodet mitt, liksom i den hvite kjolen, at jeg skulle kjøre en sånn Askepott-historie. Bare Tinder-historie, liksom. Ved at vi kanskje endte opp med sex på stranda. I Dubai! Girl! Jeg tuller. Du hadde blitt slaktet av skolen. Jeg tuller. Men jeg hadde faktisk litt store forhåpninger der. Men han bare mistet kjekkheten den andre dagen. Fordi han var bare så weird, han var så stille. Men han er veldig kul her nede da, og ja. Han er tydeligvis kjendis han nede, fant hun. Ja. Folk stirrer han, men I don't need that. I'm stubborn to already. Yeah. Just Paradise Hotel. TV personality. Oh, blogger. Ok, tusen takk for at dere så denne vloggen. Jeg håper dere synes det er gøy med disse her små rantene våre. Dere ser jo på disse videoene. Jeg regner med at flesteparten av dere er jenter. Og da er det gøy liksom, å fortelle dere litt om våre girls' stories. Mange kjenner seg nok igjen. Ja, bra. Ja. Tusen takk for dere så på, og så snakkes vi i neste vlogg. Jeg vlogger mye her i Dubai forresten, så bare følg med. En gang til. Cause you don't see the logic of things. It's quite a lonely world that we're living in. Oh baby, you are something special, I'm sure. Everything makes total sense when you're next to me.